padle tidligere her, altså. Ja, det sliter litt her nå, Heidi Weng. Det kan ha kostet mye kvart og semifinale. Hvis hun har slitt litt grann etter matforgiftningen. Har dere Harsheim ut? Ja, Harsheim gjorde det bra i semien også. Så stopper det litt grann opp. Og da Per Stina Nilsson, får hun luke. Neida, Maiken hun greier. Og... Det blitt en kjempeavstand tilbake til Heidi Weng og Katrine Harsheim. Og så Heidi Weng sliten, så hun setter omtrent staven på innsiden av skia. Og det jo blitt drept nå. Det jo bare sånn justeringsluke nå, men du må ligge helt i ryggen nå. Maiken, skal du være med der? Hvem får feire nyttår som verdens beste sprinter? To av de altså i teten der. Stina Nilsson går for ryken, har fått en luke til Maiken Kaspersen Falla. Dette greier ikke Maiken å utligne før hun nede i svingen der. Mens Heidi har greia å holde på den tredjeplassen. Ja, men det alle fire bak der i kamp om tredje. Stina Nilsson går fantastisk. Det kommer til å bli svensk seier på denne første dagen av Tour de Ski 2016-2017. Suveren. Hun har vært suverent i alt hun har gjort i dag. Fra prolog fram til finalen. Gratulerer, Stina Nilsson. Men blir nummer tre, det blir Heidi Weng. Heidi Weng tar viktige bonussekunder. Og så tror jeg Harsheim skyver foten foran og på fjerde foran Van de Graaff. Jessica Diggins, nummer seks. Men Stina Nilsson i kanonslag. I morgen får vi svar på om hun også står distansen. 5 kilometer fellesstart. Heidi, hun har hatt en litt trøblet inngang på dette med... Litt dårlig mage og noe matforgiftningsopplegg.